morgen! Nå har jeg nettopp sittet og planlagt neste uke i planeren min, så jeg tenkte jeg skulle vise dere det, for jeg har ikke filmet noe Plan With Me denne uka her. Det ser sånn ut. Jeg har brukt et set fra Sticker Sunshine, som er sånn lemonade set, vil jeg vel tro at det heter. Jeg husker ikke helt nøyaktig hva det heter. Jeg har også brukt noen klistermerker fra Sandra Celine, som nå heter Sticky Plan Design. Jeg har brukt Work klistermerkene fra Planner Lover. Det her er også fra Sandra. Den er fra Sandra. Og så tenkte jeg at jeg skulle vise dere hva jeg har igjen av settet. Det er ikke veldig mye washi tape igjen. Jeg har to sånne Heart Checklist fulle bokser ting. For jeg liker ikke å bruke de som er så mørke, fordi at jeg synes det blir alt for mørkt å skrive på. Så i helgen så har jeg brukt to sånne remser i stedet. Så er ingen fullbokser. Jeg har noen little things igjen, som jeg bare mest sannsynligvis kommer til å kaste, for det er ikke noe jeg kommer til å bruke noe senere. Og så har jeg da de fleste av de stripene igjen, og litt mer washi tape her, og noen sånne flags and stuff. Men jeg er faktisk ganske fornøyd med, hvor mye av settet jeg fikk brukt. Og egentlig ganske fornøyd med resultatet også. Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro, og i dag så er jeg her med en book review. Nesten siden jeg har blitt kvinnet på bokverden her. Jeg har lest ganske mange bøker i mitt liv. De fleste av dem er på engelsk. Jeg har en sånn type dag i dag. Det er en sånn typisk dag der jeg ikke helt kommer meg opp av sofaen. Hvis dere hører en lyd i bakgrunnen, så er det vifta. Jeg er ikke helt humør, tror jeg. Men jeg bør prøve å få meg noe å spise. Spise noe middag, kanskje. Men jeg klarer ikke helt å bestemme hva jeg skal ha. Og det er veldig typisk når jeg er i sånn humør som det her. For det første så får jeg lyst på alt mulig rart. Og så får jeg lyst på ingenting. Hvis det er logisk i det hele tatt. Så jeg sitter egentlig bare her på sofaen og ser litt på film og slapper helt av. Ny jobbuke starter i morgen. Så får jeg vel finne noe mat, vel? Jeg klarte ikke å bestemme meg, så jeg juksa litt og bestilte meg en hamburger fra Bajasso i stedet. Litt juks på søndagen er vel lov, er det ikke da? Vi sier det. Jeg har vært i Sverige sammen med det i dag, så jeg tenkte jeg skulle vise frem det jeg kjøpte. Jeg kjøpte ikke så mye. Jeg kjøpte en fruit and nut bar med passionsfrukt, dadler og cashew. Og så kjøpte jeg en fruit bar med blackberry, det er bjørnbær, og dadler og cashew. Jeg har ikke sånn stor tro, men jeg ville prøve, og så kostet den 10 kroner, så da tenkte jeg, ja ja. De her også kostet 10 kroner, det er fruit and oat smoothie. Her har vi en med blåbær, eple og mint. Så har vi mango personsfrukt, som jeg har stor tro på, siden jeg er så glad i mango. Og så har vi bringebær, pære og aronia. Jeg vet ikke hva det vil si, men ok. Så kjøpte jeg meg verdens søteste tannbørste. Kjøpte jeg et nett med avokado, en trepakk med knuste tomater, for det bruker jeg ganske ofte. Så kjøpte jeg fire bokser med brown rice pasta til sammen. Jeg kjøpte penne og skruer. Og så kjøpte jeg to av de røde her, for dem er den jeg spiser. Det er sånn nudelbokser. Ikke det sunneste som finnes, I know. Men det er veldig greit og enkelt sånn til en kjapp lunsj. Så jeg kjøpte to røde til meg som er med chili. Og så kjøpte jeg to gule til Pia som er classic. Og så helt bakerst her, skal vi se, så står det da en pose med tortillaschips med chili, for det har jeg blitt veldig glad i. Ellers så har jeg hatt en veldig koselig tur til Sverige med det. Ikke noe store krangler om hvor lenge vi skal bruke butikken og sånn, og det er kjekt. Ikke at jeg forventet at vi skulle krangle om det, men vi bare dro til Sverige, handlet det vi skulle, og så dro vi hjem igjen, så det var veldig koselig. Da sier vi natta, folkens. Natta, folkens. Vi sitter nå bare og ser på en episode av Grimm. Grimm.
Og så skal vi legge oss etterpå. Vi skal begge to opp tidlig i morgen. Så vi sier natta. Takk for i dag, og så ses vi i morgen. Natta.